gelé med tre primærfarger. Primærfarger? Ja, rød, blå og gul er primærfarger, fordi vi kan bruke dem til å lage alle andre farger. Aha! Nå lager vi selve gelé med tre primærfarger. Klokke mens vi venter på at geléen skal stivne. Ja! Klare for å se geléen? Farger er vidunderlig. De skinner fint og tydelig. Rød, oransje, gul, også blå. Grønn og lilla nå lager vi selve gelé med tre sekundærfarger. Sekundærfarger? Ja. Oransje, grønn og lilla er sekundærfarger, fordi de er laget av primærfarger. Ah! Nå lager vi selve gelé med tre sekundærfarger. Nå lager vi deilig gelé. På en klokke mens vi venter på at geléen skal stivne. Ja! Klare for å se geléen? Farger!